Etter Nikkerud. Og Nikkerud, og der blir det en liten sammenstøt. Litt kyss, klapp og klem. Men det målte i Racing Team og Kongsberg. Med Syberg stikker også i tet her. Foran 302 Morten Brekke Kongsberg med full pott 10 poeng. Og her TV-føreren vår, det en ringest Petter Olsen. Med PV-en, han snurrer jo en del i første omgang nå. Det klarte han også å gjøre denne gangen. Og vi har Stein Fredriks, nei, Torbjørn Smeland i Volvo. Foreløpig nede på en tredje. Og Petter Olsen. Nok en gang uheldig med PV-en da. Det er i gang vi, men det er i hvert fall i Volkswagen der. Og her gikk det rett i sandfella. Kommer du løst der igjen? Er vi ute fra Tønsberg i føring? Foran godeste Jonny Hansen. Og så er det snurring! Der er en snurring, og det er vel ledig. Det er en lite. Men du kommer i gang igjen, du er på fjerde. Du kommer foran Smeland. Og da er det Jonny Hansen, da. Kommer Sebastian Jakobsen på strekka, men det går rett og slett ikke, altså! Der går han rett frem!